En kjapp video om regresjon, som noen av dere får bruk for i statistikk og petroleum får bruk for det i log 500 til høsten. Det er nok et tillegg som heter dataanalyse, og vi legger det på samme måte som solver, for at jeg har det ikke der. Så fil og alternativer, tillegg, exit-tillegg og analyseverktøy. Ok. Og da kommer det opp der. Vi dobbeltklikker og velger regresjon litt ned på lista. Innlata Y-området er etterspørsel. Markerer vi den. Og X-området er prisen. Hvis du tar med den øverste raden der det står pris og etterspørsel, så huker vi av for etikett. Utvalgte alternativer, der er eget ark standard. Men vi kan velge eget område. Og da velger vi den øverste venstre cella, eller øverste venstre hjørne. Og vi trenger ikke velge hele området. Trykker vi på OK, og da får vi resultatet. Tolking av det sammendraget her er ikke pensum. Den tolkingen får de ta dere av i statistikken.